Ok, Google, slå på lyset på soverommet. Ok, slår på lyset på soverommet. Ok, Google, spill spillelisten min morgen. Selvsagt spiller din Google Play Music spilleliste morgen. Let me get in your... Ok, Google, hvordan er været i dag? I Oslo vil det bli sol og temperaturer mellom 23 og 18 grader. God morgen, barn. Hei, mamma. Hei. Baby, I should think before I talk. I get emotional and words come out of love. Ok, Google, sett melk på handlelisten. Ok, jeg satt melk på handlelisten. Ok, Google, hvor lang tid tar reisen til jobben? Med mye trafikk vil det ta 30 minutter å reise til jobben med bil. Oi, da er det på tide å dra. Pakk sakene og si ha det til pappa. Hei, pappa. Ok, Google. Når er mitt første møte i dag? Ditt første møte er en samtale med Robert klokken 10. Hey. Ok, Google. Hva er neste punkt i oppskriften? Varm olivenoljen i en dyp panne på middels varme. Hei, Google. Spill litt lett jazz. Ok, her er en Google Play Music-stasjon som heter Essential Jazz. I'll be waiting. I'll be waiting. Ok, Google. Spill Vamps på alle høyttalerne. Ok, spiller The Vamps på alle høyttalerne. Girl, don't take it personal, personal. Like JBL Link. Legendarisk lyd. Nå smartere.